15. september i 2012 så kom min første video ut. Den var ræva. Den var spilt inn med et program hvor man ikke skulle spille en gaming med. Jeg hadde en mikrofon som var skikkelig dårlig og ga meg pipestemme ut av en annen verden. Noe som folk merkelig nok likte. Og jeg ble fort kontaktet til en som kalte seg for Adexio. Og ville ha meg inn i noen som heter Sioko. Og jeg visste ikke hvem han var, eller hva Sioko var. Men når jeg gikk inn på kanalen hans, så visste hun seg at ok, han her er en stor norsk YouTuber. Og cirka ett år senere så begynte jeg på Adexio sin kanal å legge ut videoer der. Med en serie fra Limbo og Feed the Beasts. Og det var veldig koselig, veldig artig. Etter hvert så ble det slutt, men jeg fortsatte med min egen. Jeg startet etter hvert Skammekroken-kanalen, som var en kanal hvor jeg spilte skrekkspill. Fordi at hovedkanalen min, Gud forbi, kunne jo ikke være noe annet enn barnevennlig. Og nå er det 2023. Det vil altså si at jeg har holdt på med YouTube i over 10 år. I fjor, i september, hadde 10-årsjubileum. Jeg skulle egentlig gjøre noe med det. Jeg gjorde ikke noe med det. Men det er så, det har sine grunner. Og det er rett og slett fordi at jeg har kuttet ut YouTube mer eller mindre. Jeg blir ikke å legge ut, kan man si, de standard gaming-videoene som dere har blitt vant til på denne kanalen, noe mer. Jeg vil bruke denne kanalen til å legge ut Twitch-opptak, sånn veldig grovt redigert, sånn at de er litt mer enkel å se på, men mer eller mindre uredigert. Og det har mange grunner, men det største grunnen er rett og slett fordi at ting forandrer seg, livet forandrer seg, og mine interesser har kanskje ikke forandret seg, men min fokus har forandret seg. Når jeg begynte med YouTube, så var jeg 21 år. Jeg var student oppe i Tromsø, hadde veldig mye fritid, hadde ikke så veldig mye å gjøre, jeg sleit veldig med studiet, og da ble liksom YouTube en sånn her måte å slappe unna livet på et vis. Det ble liksom en sånn her, i en periode var det jo en liten jobb faktisk, hvor jeg faktisk tjent penger på. Og etter hvert så sluttet jeg jo tjent penger på det, men jeg fortsatte likevel å lage videoer. For jeg syntes det var så morsomt, både det å ha en unnskyldning til å spille, men også den kreative delen må faktisk lage videoer og prøve å være underholdende og redigere videoer og sånn der. Det gir meg veldig masse glede. Men nå er jeg 32 år. Siden jeg begynte med YouTube så har jeg bodd 4 forskjellige plasser. Jeg har fått meg hus, jeg har en hage. Jeg har 2 katter, ikke at de har så mye å si, men altså, jeg har et annet liv, jeg har en jobb. Jeg har ikke like mye fritid som før, og det vil også si at fritiden min må prioriteres på det jeg brenner for. Og selv om jeg enda streamer gaming en gang i uka, så er ikke det er ikke like tidskrevende som å lage videoer. Og det jeg virkelig brenner for tiden, er jo skriving. Og det er jo noe jeg egentlig har likt hele mitt liv. Jeg har gjennom hele mitt liv ønsket å bli en forfatter, men jeg har aldri tørt å ta det steget. Og nå prøver jeg, sakte men sikkert, å få en bok publisert. Og det er veldig mye jobb. Og det krever veldig mye tid. Det krever veldig mye fokus. Og når man da allerede, man har jobb, man har hus man må ta seg av, man har andre ting som er liksom ansvar man ikke bare kan kaste bort. Jeg har en hage, jeg har egentlig
stort sett hver eneste dag så har jeg noe jeg må gjøre. Jeg har liksom ikke like mye tid til å sette game. Og så har jeg i tillegg problemer med armene. Og der igjen kommer det inn at jeg kan ikke sette game så mye som jeg egentlig vil. Så det er litt sånn der... det er så mange grunner til det. Men for meg så er det veldig trist likevel, fordi at jeg er en sånn person. Jeg hater forandring. Jeg kan ikke fordra forandring. Jeg vil at alt skal være akkurat som det alltid har vært. Selv om det ikke alltid liksom er den beste situasjonen, hvis det er logisk. Jeg hater forandringer. Men noen gang så er forandringen nødvendig. Og noen gang så blir det jo liksom litt sånn her automatikk i det. Du kan ikke være en fattig student oppe i Tromsø med masse fritid hele ditt liv. Det går liksom ikke. Og derfor så blir denne kanalen ikke veldig forandret, men litt forandret. Så jeg blir å bruke denne kanalen til Twitch-innhold, og så blir dere å finne meg på twitch.tv/misshilo90. Jeg har linket det under. Der finner dere meg. Jeg lager enda litt videoer på det som en gang i tiden var skammekroken, som nå er mer en sånn her vloggkanal, der jeg snakker om skriving og lesing og bøker. Og det er ikke så veldig gaming-relatert, det kan jeg si med en gang, men det er fremdeles meg, det er fremdeles min teite humor og mitt teite tryne, så kan jo hende at noen av dere blir å like det. Og jeg vet at mange sikkert ikke blir å like det her, fordi at folk er som meg, de liker ikke forandringer, og jeg vet selv, jeg liker ikke når YouTuberer jeg føler forandrer seg dere veldig. forandringer sug, men det må til. Og det er litt sånn, alt forandrer seg. Det kan ikke stagnere. Og kanskje er det sunt også, tenker jeg, med forandringer. Selv om jeg jeg misliker det. Det høres litt ut som at det setter noen med liksom en pistol i høyet med at det bare Hilde, du må slutte med YouTube. Men nei, jeg har jo bestemt det selv om det er kjipt. Ok? Jeg kan være uenig med meg selv om jeg vet at det er for det beste. Ikke sant? Så ja, jeg håper at dere blir å like Twitch-innholdet mitt da. Jeg har begynt på en Twitch- eller stream-serie som liksom tar over for Hildur-tester, hvor jeg på de streamene tester ut 3-4 spill i løpet av streamen, og snakker litt om dem, ser om de er liksom verdt å prøve noe mer, eller om det liksom bare, ja, det var artig 20 minutter, men jeg bryr meg ikke noe særlig. Og jeg har en idé til en annen stream, som jeg ikke skal snakke så mye om enda, fordi at jeg skal ordne en annen video, tenker jeg, om den, på den andre kanalen min. Så vi tar det der. Dette er en video som jeg har utsatt å lage helt siden november. Jeg har visst av det helt siden, ja, november-desember, egentlig. For i november så oppdaget jeg hvor mye glede jeg fikk av å skrive. Og jeg har egentlig visst av det før, men jeg har ikke villa forstå det, hvis det er logisk. Fordi at jeg har ikke lyst til å kutte ut noe, fordi at jeg hater forandringer. Men da gikk det opp for meg at for min egen del, hvis jeg faktisk skal prøve å nå mine mål her i livet, og leve det beste livet jeg kan, så må jeg forandre på ting. Og det trenger ikke bare være negativt. Men denne kanalen har gitt meg så mye opp igjennom tida. Jeg har spilt med så mange forskjellige kule personer. Jeg har hatt så mange serier som jeg har så mange gode minner ifra. Jeg har gode minner ifra et virkelig liv. Ifra TG, for eksempel, når jeg nesten fikk en albue i ansiktet for at det var en epic fire.
Nesten slo meg i trynet med en albue. Jeg har vært på Splay Day nede i Oslo, i lag med Splay, i den tida jeg var med dem da. Og hadde kjempeartig og var ute på byen med Prebz og Dennis og masse andre folk. Og ja, jeg har opplevd så mye fint, og jeg har opplevd så mange gode personer. Og veldig mange av dem som følger eller har følt denne kanalen, har liksom har blitt veldig glad i dem. Og det gjør det litt trist. Og selv om jeg liksom, jeg slutter ikke 100% her, men så samtidig føles det litt som at jeg slutter. Det er en sånn rar følelse. Det er bare en forandring, det er bare et lite hopp bortifra videoer til streaming. Men likevel så føles det liksom som at det er slutten på noe. Jeg vet ikke, er det logisk? Jeg vet ikke. Blir folk å like meg? Og så bare bli en Twitch-streamer. Jeg vet ikke. Kommer folk til å bli sint på meg for at jeg slutter å lage gaming-videoer og heller fokusere på skrivinga? Kanskje? Jeg vet ikke. Men jeg håper dere blir å støtte meg, fordi at det her er et valg jeg ikke har tatt i full fart, for å si det sånn. Jeg har brukt 100 år på å faktisk skjønne at det her kanskje er det beste for meg. og det er heller ikke et valg jeg har tatt lett. Men ja, jeg skjønner at mange kanskje ikke er så interessert i å lese bøker. Eller kanskje noen er det, men ikke alle her selvfølgelig. Vi er her fordi at vi liker gaming stort sett. Forhåpentligvis liker dere meg. Og det å lese bøker er ikke synonymt med gaming. Så jeg skjønner at mange av dem som ser videoen her er sånn her, jeg har ikke lyst til å lese bøkene dine. Sorry, Hilde. Og det er helt ok. Det går fint. Jeg skjønner den. Men hvis du er interessert i skrivinga mi, og spesielt av fantasybøker, for det er det jeg leser, og det jeg skriver stort sett, så kan dere gå på den andre kanalen min. Hvis dere er interessert i mer gaming-innhold, så fortsett å være her. Det kommer opptak her. Eller så er det Twitch. Det er jeg live. Jeg bruker stort sett å være live hver søndag. Noen andre dager. Dette var en rar video å lage. Jeg vet ikke. Jeg føler liksom ikke at jeg skal si ha det. Det blir liksom dumt. Fordi at jeg er her ennå. Bare en i et annet format. På gjensyn, kan vi si det? Vi kan gjøre det. Takk for alt, og på gjensyn.